Bach talte til oss her og nå gjennom to fremragende solister og et flott orkester. And so it's the room combined with the orchestra that really makes for the intensity of the emotion and the reaction. Helt på øverste hylle. Altså jeg var virkelig knocked off my feet, som det heter på engelsk. Ja, det var jo spesielt nå å få oppleve konserten her i det nye konserthuset, som da en avslutning av åpningsuka. Vi spilte jo inn musikken allerede i januar, også her i Stavanger, og det er jo Bach og Telemann. Og fikk tilbake solisterne og Lars Anders og Martin, og det låt jo fantastisk her. Så det var en, rett og slett en happening, en begivenhet, som var stort å være med på. Og det viste potensialet til ENBN, Ensemble Bjerksted 1, med all tydelighet. Det er et fantastisk, både viktig og stort prosjekt, som Jan har drevet fra idé nå til ferdig produkt. Det var kjempeflott. Veldig bra, særlig å se at man får med seg så mange unge folk og begynner tidlig, og så rekrutterer de med kvalitet. Så setter høye mål, det synes jeg er veldig bra. Et høyprofesjonelt, super kammergester som var veldig stilistisk mangfold. De er blant annet super på barokk, og vi har nettopp nå kommet med en CD som vi er veldig fornøyde med. And you know, One by One is an inspirational group because all of the energy that Jan has and what he's ever always wanted is in that group. He's a terrific teacher besides being a terrific player and a colleague and a great friend. Forløpig er jo et ensemble som lever litt fra hånd til munn, så det blir mye arbeid på alle som er involvert. Konserten er utrolig gøy. Store musikkopplevelser, også mens man spiller. Fenomenale, ja, det har rett og vært skikkelig morsomt. Så jeg kjenner meg, jeg er lykkelig. Det er en fantastisk tilvekst til både byen og til bruken av det konserthuset, men først og fremst er det jo en ting som samler parken. Bjerksted, altså kulturparken som jeg kalte nå, da, hvor alle har flyttet inn etter hvert. Både kulturskolen som var her før, men det har fått et nytt fantastisk bygg. Det er videregående, og så har vi universitet fra før, og selvfølgelig symfoniorkestret som har fått et nytt sted å være. Så det er en veldig sånn oppgangstid nå, med masse ny energi og optimisme. Og det synes jo dette ensemblet på en måte billedliggjør det, ikke sant? Det personifiserer liksom denne nye energien som er tilflytt parken. Et prosjekt som nyter veldig godt av veldig idealisme fra alle parter, og det er veldig, veldig fint. Men samtidig så er det ikke bare at man gjør det som fritid, for det oppleves veldig som et gjennomført og ordentlig prosjekt. Så den kombinasjonen av ordentlighet og idealisme er veldig fin, synes jeg. So this one by one encompasses everything. It really is, you know, group one wants to be in, wanna be one. And it's, you know, play on words. But it's the truth, because it's really an amazing group for any young player. Forget professionals. It's great for professionals to be. It's an obvious thing. But for young players, I hope they realize how special it is. And I think they do. Det var en utrolig reise fra første prøve, hvordan vi så noten for første gang, og hvordan den musikalske har utviklet seg samtidig som for mange, veldig mange, så har det vært sånn stor vekst i selvtillit og samspill, og det har vært veldig gøy for alle sammen. Og jeg tror det, når resultatet blir så bra som det blir i dag, og at det fremdeles selv på å løfte seg, da, øvelse for øvelse, det er veldig fint. Veldig lærerikt, da. Og så motiverer, ikke minst. Og noe av det mest fantastiske med det produktet er at han klarer å binde sammen disse aldersgruppene og disse ulike nivåene av studenter og strykere opplæringen her i distriktet. Han inkluderer både lørdagsskolen på kulturskolen, videregående skole, studentene på universitetet og opp til de profesjonelle musikerne. Det er en fantastisk opplevelse for disse unge å få lov til å være med og spille sammen med helprofesjonelle musikere. Og det, du hører på resultatet at dette er ungt og friskt. Altså. It's really refreshing to work with young musicians who are not spoiled and just come at this with big eyes and thinking, oh my god, this is great, I can be on stage. And it's just, it's that experience that you can't replace with anything else.
And I think giving that to young people, creating a forum for that, is an amazingly important and valuable thing, and you really have to admire anybody who does that. What I really like, the connection of 1B1 with the concert hall, is there is energy in the group, and this energy is totally transmitted to the audience. The group makes the hall vibrate, and the group vibrates, the hall vibrates, and that basically makes the audience vibrate. And you could feel it in the audience. There is just energy going on, so I hope they will come back more and more often, and more people will actually be listening to them. Because it's just fun to listen to music in a fresh way, in a very vivid way, and you look at it.